Det er selvsagt alt for tidlig å komme en dom over den nye regjeringen vi har fått, men derfor tenkte jeg at jeg skulle gjøre akkurat det i dag. Det er kanskje ikke en dom jeg skal komme akkurat, men et forsøk på å analysere noen deler av Hurdalsplattformen. La meg starte med å si at det er mange fine formuleringer her, og mye som man kan være enig i. Men dessverre er det også mye som er vagt og ganske åpent for fortolkningen. Men la meg så starte med noe av det som gjør meg veldig glad i den Hurdalsplattformen, og det er jo at den nye regjeringen går inn for å opprette et nasjonalt senter for jordobservasjonen i Tromsø. Og når vi kombinerer det med at de går inn med ganske mye penger og satsing på Andøya og oppskyting av satellitter derifra, så betyr det at vi kan bygge et helt nytt tyngdepunkt for jordobservasjon, for romindustri i Nord-Norge, ja, i hele landet, og utvikle det gode miljøet vi har for romindustri i Tromsø, i Nord-Norge og i Norge. Og så er jeg utrolig glad for at regjeringen går inn og skriver at de vil ha en KVU for utredning av Nord-Norgebanen med mål om realisering. Og så sier de rett nok at det skal ikke ta seg en beslutning før om litt under 4 år når Nasjonal transportplan skal realiseres. Så man kan jo være bekymret for at dette her er bare en slags type utsettelse for å få problemer ut av verden. Men jeg velger å være optimistisk. Jeg velger å tro at vi nå er nærmere realisering av en Nord-Norgebane enn noen sinne før. Det er veldig bra, begge deler. Men så er det dette her med, ja, hvis man skal analysere, hva betyr det som står i denne plattformen? Og la meg ta et eksempel fra fiskerikapitlet på denne, det jeg oppfatter som ganske vagt og åpent. De store sakene nå i kommende stortingsperiode om fiskeripolitikken, en av mange store saker, er jo hva skal skje med strukturkvoten. Strukturkvoten skal jo nå begynne å tilbakeføres, og da er spørsmålet, hvem får disse strukturkvoten? Skal det tilbakeføres til den gruppa der de er nå, der, altså der de er kjøpt opp fra mindre båter nå ligger på større båter, eller skal det tilbakeføres til den gruppa der de kom fra opprinnelig, og eventuelt en blanding av denne her, skal man ha kvote til rekruttering, eller skal man ha gjøre noe for å få flere kvinner inn i fiske, og så videre, og så videre. Og jeg mener at det er ganske åpenbart, hvis man skulle ta en sånn samfunnsøkonomisk tilnærming, at det å sørge for at fisken blir værende i kystsamfunnene, det å bygge opp den mindre kystflåten, er den rette veien å gå. Men så er spørsmålet, hva skriver Arbeiderpartiet og Senterpartiet i sin plattform? Jo, de skriver, fiskeritillatelsene skal forvaltes på en måte som ikke bidrar til sentralisering, hverken innad i regioner eller mellomlandsdeler. Veldig fin formulering. Og burde definitivt bety at man flytter kvote til kystflåten og til den mindre flåten, å si, fra i hvert fall 21 meter og ned, men kanskje 15 meter og ned. Men så skriver de her også. Flåten skal sikres stabile, forutsigbare og gode rammebetingelser, og de skal utarbeide en ny kvotemelding som gir forutsigbarhet for fiskerinæringen, at kvoter fordeles på en forutsigbar og mer rettferdig måte, og så skriver de også videre at bredden og mangfoldet i kystfiskeflåten trygges. Og det som er poenget mitt her er at dette med forutsigbarhet, som vi jo alle selvsagt er før, er jo ofte i fiskeripolitikken et kodeord som betyr at ingenting skal endres. Fordelingen skal være akkurat som den er nå. Og det betyr at det er nesten umulig, synes jeg, utifra å lese teksten i Hurdalsplattformen, å vette hva regjeringen egentlig mener om de store fiskeripolitiske spørsmålene. Vil de la ting bli som de, være omtrent som de er, eller vil de ta noen grep for å styrke kystflåten? Det vet vi jo ikke. Og her er det jo da at, nettopp fordi at det er så fortolkning, så blir det jo utrolig spennende hvordan den nye fiskeriministeren velger å fortolke det som ligger i plattformen. Noe av dette her skal jo avgjøres Stortinget, og det vi i hvert fall kan være helt sikre på, er at SV
vil stå på for kystflåten, for kystoppfyllene, og at fisken skal tilhøre kystens befolkning. Så vil vi se hva han, fiskeriminister faktisk mener om disse tingene her etter hvert. Oljepolitikken er nok det jeg aller minst fornøyd med i Hurdalsplattformen. I en verden der det blir tydeligere og tydeligere at vi må redusere utslippene våre av klimagasser, vi må gjøre det kraftig, vi må gjøre det raskt, så er motsetningene i Hurdalsplattformen veldig, veldig stor. For det første så skriver de norsk petroleumsindustri skal utvikles, ikke avvikles. Og petroleumssektoren er en høyproduktiv næring, det kan vi være enige i, som bidrar med store inntekter, verdiskapning og arbeidsplasser til Norge, det kan vi være enige om. Regjeringen vil legge til rette for fortsatt høyt aktivitetsnivå på norsk sokkel. Som jo betyr fortsatt høye utslipp av CO2. Og samtidig, og så skriver de også, det ordinære konsesjonssystemet skal ligge fast, det skal fortsatt gis tillatelser til å lete etter olje og gass i nye områder. Igjen, en oppskrift på høyere CO2-utslipp, både fra det som skjer på sokkel, men ikke minst gjennom all den olje og den gassen vi eksporterer. Samtidig så vet vi jo fra IPCC-rapporten og andre plasser at vi kan ikke ta opp all den olje og gassen som allerede er funnet, men likevel går regjeringen inn for å lete etter enda mer olje og gass. Men så skriver de en annen plass i samme dokument. Så skriver vi, Norge står overfor store oppgaver i dette tiåret. Vi skal få flere jobb, skape aktivitet i hele landet, øke eksporten og kutte klimagassutslippene med 55%. Det kan umulig være bare jeg som oppfatter en viss mangel på sammenfall mellom å kutte klimagassutslippene med 55% og samtidig skal opptne for at det skal letes etter mer olje og gass. Litt tilsvarende, så det er flere sånne type dissonanser, la oss bruke det ordet, i dette dokumentet. De lover at CO2-avgiften skal gå opp, men de lover samtidig at drivstoffavgiftene skal gå ned. Og jeg har store vansker med å se hvordan begge løfter skulle kunne oppfylles, enten det gjelder drivstoffavgift eller olje kontra klimagassutslipp. I dokumentet så finner vi også mange ting som umiddelbart ser veldig positivt ut. For eksempel det av formuleringen om gruvedrift og mineralutvinning, at man skal korte ned konsesjonsbehandlingstiden. Ja, det er veldig bra. Vi er jo alle for kortere tidsbruk, mer dynamikk, mindre byråkrati. Men spørsmålet er, hva om noe går dette utover? Betyr det dårligere miljøutredninger? Betyr det mindre tid for miljøvernere å få mobilisere mot dårlige gruveprosjekter, og dårligere tid til å få fram motekspertise mot det som eventuelt står i en sånn konsesjonsutgreiing. Det er ikke godt å vette, men poenget her er at det meste har en kostnad, selv om det ser veldig tilforlatelig ut, og ut som noe som vi alle umiddelbart skulle være enige. Og så er jeg åpen for at det kan hende at jeg overproblematiserer dette her. Det er det ingen som helst tvil om. Men jeg tror at vi trenger mer gruvenæring i Norge, og skal vi ha aksept for det, så må vi også sikre oss at prosessene er gode og aksepteres av alle. På skatt er det jo litt blandet drops. Noe søtt, noe surt og noe bittert. Det er jo i og for seg søtt, altså i forstand at det smaker godt, at de ønsker å skjerpe formuesskatten i hvert fall litt gjennom å fjerne litt aksjerabatter og sånne ting. Men jeg skulle nok ønske meg at de tok betydelig hardere i. For det som blir foreslått på formuesskatten i denne plattformen er på langt nær nok for å få gjort noe med de økende forskjellene som vi ser i Norge. Og når de samtidig skriver at de skal holde det samlet skatte- og avgiftsnivået for folks inntekter uendret, så smaker det ganske bittert og surt. For det første så tyder jo det på at de ikke har tenkt å reversere de store skattekuttene som den forrige regjeringen sto for. Og det forklarer også hvorfor de ikke har gått inn for viktige reformer for velferdsstaten som gratis SFO og sikkert at alle skal ha råd til å gå til tannlegen. På begge områdene går de noen musesteg i rett retning. Men skal vi bygge ut velferden i Norge, så må vi være villige til å betale for det. Og det ser det ikke ut som denne
regjeringen er veldig til å gjøre. Og vi vet jo at noe av det aller, aller viktigste vi kan gjøre for å minske forskjellene mellom folk og forebygge utenforskap, er jo gode, universelle velferdsordninger, sånn at alle kan delta på sånne fellesarenaer, som for eksempel SFO er. Og derfor er gratis SFO, billigere tannlege, så utrolige viktige reformer. Men med den skattepolitikken regjeringen legger opp til, så har man ikke råd til det. Oppsummert. Det er mye å like i denne plattformen, men det er også ganske mye å mislike. Og det er veldig mange motsetninger mellom ulike ting som ikke er løst i plattformen. Og hvordan regjeringen velger å forvalte denne plattformen, og hvordan de velger å møte Stortinget når Stortinget kommer til å foreslå forbedringer, vil avgjøre om det blir terningkast 3 eller terningkast 5 for denne regjeringen. Så ja, det er for tidlig å felle en dom, og det blir veldig spennende å følge med. Men muligheten for at det kan bli en god dom er bra, men muligheten for at det blir en dårlig dom er også absolutt tilstades. Ja, det var alt for denne gangen. Det er jo hyggelig om du vil like, abonner eller kommentere. Ha det fint så lenge!